Rómbrævið kapitel 8, fra vers 8 til 16. Vi Kristusar vera vid frelst fra fordøming, og få kraft at liva, ikke etter holdenen, men etter andanen. Så nu ingen fordøming for teg, som i Kristi Jesus er. Tog lov livsens anda, hever i Kristi Jesus, lost med fra lov syndarinnar og deians. Det som loven ikke var ment å gjøre, vet jeg at hun var måttleis av holdenen. Det gjør det jo godt, ta han sendte sånsen, likams synte hun holde, og fyre synd, og domfelte syndene i holdenen. Fyre at det som loven kravte, skulle være fullgjørst i okkum, som ikke lever etter holdenen, men etter andanen. Tog teg som etter holdenen troa etter tog som av holdenen men teg som etter andanen troa etter hinnan andalige. Og troan holdsens deie, men troan andans liv og frier. Tog troan holdsens fortjenskapur mot det gode. Det djevor seg jo ikke under lovgods, og kan heller ikke gjøre det. Og de som i holdenen kunne ikke toknast gode. Tau tid jo ikke i holdenen, men i andanen. Så satt som andegods bor i tykken. Og tann og ikke hever anda Kristusar, høyrer ikke honom til. Nå Kristus og i tykken, så vårt lika med dødt, det gjør synden, men anden liv, det gjør rettvisen. Bor nu anti hansara, som røste opp Jesus fra hinnom deg og i tykken, så skal han, som røste opp Kristus fra hinnom deg, gjøre øysne deilige likam tikkara, livande, vi andasøynen som utikkum bor. Så standa vi ta brøver, ikke i skuld til holde, så vi skulle leva etter holdenom. Til liva tid etter holdenom skulle de dodja. Men tid vi andanom deia gjere likamsens, skulle tid liva. Så mång som vera løtt av andagods, hese jo bøtengods. Tid finner jo ikke traldans anda, så tid attor skulle øttast. Nei, tid fingo anda såna rattarens, og i honom råpa vid, Abba, Fægir. Andin sjálvur vittnar vi anda okkara, at vi bøtengods. Og vid bøten, vid arvingar vi, arvingar gods, og samarvingar Kristusar. Så satt som vi loja vi honom, fyrir at vi øysnen skulle være durmet vi honom. Rómbrævið 8, 4 helt. Rómbrævið 8, fra vers 18 til 39. Vi til at vi bøtengods, skulle vi etter lojing her, genga inn til dårdhansara. Tøy rokne lojingarna og tøyene som nu Ikke hava tøya, med det dårdene vi skal være åpenbæra av okkum. Skapningeren troar og stundar jo etter åpenbæring godsbadna. Skapningeren var jo lagter under fafungt, ikke vi vilja søgnen, men fyri hansara skuld som leian under henne. Og i vevn at skapningeren vi skal være lostur ur traldom for gångslig løykans, til Dýrdarfrælsi Guds barna. Vi vita jo at alle skapningeren til saman soffar og hever verster løyka til nu. Og ikke best han, øysene vid sjálv, som heva frumgrauer andans, øysene vid soffa vi okkum sjálvun, og stunda etter såna rattenon, endurloysing likams okkara. Tøy og i vevnene var vi frelst. Men vevn som sast ungen vevn. Det som ein ser, hvordan kan han øysene vevna til? Men vevna vi til som vi ikke sudja, så boja vi tålen etter tøy. Så kommer øysene anden vøykløk okkara til hjelpar. Tøy vi vita ikke hvert vi skulle bygge som bygge øyra vera. Nei, anden sjálvur bygger fyri okkom. Vi soffon, og ikke kunne sigast. Og han og i rannsakar gjørstene veit hva troan andan ser. Tøy etter vilja gods bygger han fyri hinnan høylo. Vi vita at alt samverskar tøyma til gaua som elskar god.
tøymon og etter rai hansara å kalla. Tøy tei som han framan undan kjente, tilskilja han øsne framan undan, at vera gjørt lik mynd sånna skyns. Så han kunde være hin frumborne mittlen mengar brøver. Tei som han framan undan tilskilja, kallai han vi. Tei som han kallai, rattvistgjørte han vi. Og tei som han rattvistgjørte, durmette han vi. Hvert skulle vi nu sige om hetta? God vi okkom? Hver kan ta være imot i okkom? Han som sparte ikke sin egna son, men gav han fyri okkom öll. Hvordan skal han kunna anna enn djeva okkom alt vi honom? Hver skal bæra klævo mot hinnan utvalde gods? God han og rattvistjer. Hver han og fordømer? Kristus han som deir ja, ta og meir som risen opp, som vi høgre håndgods, og som øysne biður fyri okkum. Hver skal skilja okkum fra Kærleiki Kristusar? Trångt, engest, ætsøkn, hungur, nætjenløyge, vanti etla svør, som skriva fyri tøyna skuld vera vi dripen atlandegin, videre rokna som skorseier. Nei, ui ötlun heson, mer enn sikra vi honom og elska i okkom. Tøy vyserui, at kvørstje deie etla loiv, kvørstje øynklar etla herradøme, kvørstje te som nu etla te som koma skal, etla makter, kvørstje hua hit djupa, etla neka anna vi skapt skal få skilt okkom fra Kærleiki Guds og i Kristi Jesus Herre okkara. Rómbrævið kapittel 8, 17 helt.